Mateffekten kan gjøre en bønne til en utdanningsbønne. Hvis afrikanske jordbrukere dyrker bønner med høyere hjerneinnhold, kan vi løse problemet med hjernemangel hos barn, så barnas hjerner kan utvikle seg riktig. De vil slippe konsentrasjonsvansker og lære mer på skolen, så flere kan ta høyere utdanning, som FNs bærekraftsmål nummer 4. Vi når bærekraftsmålene med mat.